Ja, de har laget nye regler om det. De to siste minuttene har du ikke lov til å feile bare for å feile. Liksom fordi at de vil ikke ha den stoppen å skyte og stopp å skyte. Så da har de sagt at det skal de dømme usportslig, var det som var den nye regelen i år. At hvis du, altså, hvis du ikke går etter banen, du feiler. For å feile, ja. Bare her. Ja, så får de ikke banen tilbake, men får se hva okay. De dømmer. Det blir spennende. Det er fin. Den sitter. Ikke. Hey, dude.